about to leave. Already packing, come with me. I'm not really asking. We'll get away to a place where we... Vi er i Roma. Vi kom egentlig i går kveld, men det ble ikke filmet, for da var vi alle sultne. Så det var ikke noe hyggelig. Litt sultne. Det vi hadde spist. Nå vi på leting etter frokost, og guttene har dratt hver sin vei. Så nå er det frokost neste. Sulten. Er du sulten? Veldig. Veldig sulten. Oi. Vi er ikke noe hyggelig når vi er sultne heller. Det går bra nå, da har vi spist en yoghurt. Ja. Flink fotograf! Nå er det lunsjtid! Det blåser litt, det var ganske digg. Det er så varmt! Du må fortelle at vi har lært å gå sakte, da. Vi har lært å gå sakte. Av lokale. Ja, det er så varmt at vi skjønner ikke hvorfor vi svetter i hjel, og alle andre i dress ikke gjør det. Vi løper jo unna alle, da. Er det ikke unna? Ja, og nå har vi begynt å gå i tempo til italienerne, og da blir vi ikke svettet. Da må vi ta den. Det var vanskelig å gå sakte. Fint. Jeg elsker den sykkelen her. Den er sykt søt. Er du varm nå? Veldig varm. Vi har fotosession. Fotosession. Det er jo så fint her. Vi har funnet frokost, som vi tror er veldig bra. Let's hope so. Jeg har acai bowl i hvert fall. Se hva øynene mine! Jeg har funnet oss nye solbriller. Hver gang vi skal ha is, så finner vi det ikke. Nå er vi på isjakt, det er på havet. Vi har vært på hattjakt i et døgn, og det har jeg funnet meg med Gina, ikke det? Nei. Finn ut til deg og deg. Ja. Først is. Det er som det stod det. Hattjakt. Og det har vært. Isjakt. Hattjakt. Jeg er i mål. Snart. Det er is. Nå er vi på Roman Forum. Vi er egentlig litt slitne, men vi skal gå litt til da. Vi skal se litt til. Vi ser litt til. Nå har vi sittet ned litt, tatt litt drikke, og nå skal vi ta litt bilder på en museum. Det er sjukt. Nå skal vi sitte på museum, jeg har vært her før, men det er aldri gøy å se det. Men har Gina funnet restaurant, har jeg bare sagt ja til alt. Så er Gina så turt å finne restaurant. Så får vi se hvordan det går. Jeg tror ikke det kan gå så veldig feil. Italiensk Italia er som regel bra. Altså godt kjent, det skjønner du. To dager. Ja. Den var fin! Jeg følte det så ut som om jeg var på en cowboy-tunnel. Det er gøy med hatt, da. Det er gøy med hatt. Og der var du søt. Det ser ut som om jeg skal i dronning Queen Elizabeth.
var lite Queen Elizabeth. Ja, du var lite Queen Elizabeth. Okej. Okay. Den var du väldigt fin med, syns jag. Så lite jag gick med. Ingen har sett noen ned. Veldig interessant. Veldig gøy. Veldig gøy. Og så har vi fått sånn, ja, så har vi fått sånn oransje prikk. Og du har fått... Måtte tatt et ekstra kjørt ut da. Ja. Sånn er det når man ikke tatt så lang nok skjole sin. Jeg var flink. Kort og godt. Trodde du var flink også da. Nå skal vi inn her. Det er sykt fint. Når man går seg vill og ender opp her. Så verst er likevel. Going into the woods. Og der er den sånn igjen. Se på han. Kina. Her er veldig spennende. Kommer vi videre her? Ja, det er veldig unødvendig å ha en trapp hvis vi ikke kommer videre. Tenker jeg. Dette er veldig spennende, skjønner jeg. Hvor er det? Hvorfor er det rensk? Yay, Matt! Hva som blogger? Forferdelig vanskelig. Det å skulle bli tatt bilder uten å smile, ja. Og se i kamera. Det er min favoritt, og det er jeg faktisk veldig god på. Vi må øve litt på det der å ikke se i kamera. Nå skal jeg lære meg noe nytt. Ja, det må vi trene litt på. Ja. Nå har vi ikke flere dager her da, men vi kan trene på det en annen gang. Du får trene på det med Chris. Vi trener bare på reiser. Tror du Chris gidder å trene på det med det? Nei, tror ikke. Nå skal han klippe jo. Men jeg er veldig glad i å bli tatt bilder selv da. Ja, det var enda godt. Og jeg synes det er gøy å ta bilder også da, så for sånn er det jo fint. Da er det greit. Bare litt negativt for meg, så var jeg veldig glad i begge. Sant. Veldig glad i mitt akkurat. Nå er vi på vei mot Trevi-fontenen for å finne middag, men det spørs nok om vi ikke må ta et sted på veien, fordi det er veldig mye mennesker, og det begynner å regne snart, tror jeg. Det går bra. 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 Så derfor avslutter jeg Roma-vloggen her. Det siste dere så var middagen i går, tror jeg. Eller isen i går. Ja, stemmer. Og så dro jeg veldig tidlig på morgenen, liksom 5-tiden til Spania. Så nå er jeg i Spania. Men det får dere se i neste vlogg. Så jeg håper dere likte videoen. Gi den tommel opp om du gjorde det. Og husk å abonner på kanalen min på 3 videoer i uken. Og så ses vi i neste video. Ha det! I wanna drive a faster car. I'm gonna be myself. I'm gonna be someone else. I'm gonna be myself. I'm gonna be someone else.